Sensei, may more sa ritual. Background music kami kayo. Background sa salamat sa'yo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, Panginoon, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya na makapagkaroon, mamahaling hiyas, di gintong nilugod. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Jesus, wala nang iba pa. Ako'y hinihiling. Di ko akalain na ako'y binigyang pansin. Ang taong tulad ko di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, Panginoon, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya na makapagkaloob, mamahaling hiyas, di gintong nilugod. Ang aming dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Jesus, wala nang iba pa. Ako'y hinihiling. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang mga piling mo'y gagalak ang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, Panginoon, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya na makapagkaloob, mamahaling hiyas, di gintong nilugod. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Jesus, wala nang iba pa. Aking hinihiling. Ang tanging alay ko sa'yo, Panginoon, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya na makapagkaloob, mamahaling hiyas, di gintong nilugod. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Jesus, wala nang iba pa. Ako'y hinihiling. Ito lamang, Jesus,
Alltså han kan inte snacka. Alltså han kan liksom... Sige, mga ang pangalan. Balik mo dito. Kayo ka na occupy the silver corner. Darating lang din ako. Dandahan po. Sa ato pa ni, napa siya, kabilang tap. How many yung gusto good? Dapat may food talaga. Mama, ito dyan, may naisip ko na siya sa karami na pinagsamahan. So, marami na pala ako pupunta siya. Tsaka siya ko niyan, pag may sampla ka. We pray the Holy Rosary for our dearest friend, Marilo Montano. So we pray for the five mysteries. The first sorrowful mysteries is the agony of the Jesus in the Garden of Gethsemane. Our Father, art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done. Like if Ate Malu is here or what, parang just say something to her, how Ate Malu is in you, paano siya naging friend mo, anong hindi niyo malimutan sa kanya. I know Ate Malu can hear it. Just believe na, just say it something. All of us can say something to her. Sige, di pa. Nakilala ko siya, jag blev känt med hon, jag huskar inte om det var länge sedan. Så sen det så, vi träffas inte väldigt mycket, väldigt ofta. Men när vi träffas så är det alltid såna, hon är alltid en morsfigur till mig. Hon vill alltid ta bilder av mig. Hon säger, ja nej vi har inte bilder, vi får ta bilder. Man bilder här lite hver gang vi är liksom i landet. Så jag är alltid begeistrad på meningarna mina och allt jag gör. Och, ja. Så alltid säger att du måste passa på dig själv. Och, ja. Så ger mig alltid mat när jag kommer på besök. Så jag samlar matboxen hennes hemma. Så igår när jag lagade mat som jag skulle ta med här, så såg jag ansiktet hennes här lite, ja, så smilte till mig. Och så hörde jag en sån där, hon kallar mig Angie. Det var ett land som pytteliten liv som bara Angie. Och så såg jag på vinduet, så såg jag hon stod där liksom och smilte till mig. Det var så jag tänkte väldigt mycket på henne. Så men det var i alla fall, på en måte, det var en väldigt bra måte på, och på en måte att hon var där. Hon passade på mig på en måte. Men det var akkurat där och det skedde sånt. Så folk tänkte att okej, då kan jag inte tänka väldigt mycket på det. Annars har jag grinat i hela, alltså den tiden sedan jag fick veta att hon var borta. Så är det så tomt att sitta. Det är ju verkligen att hon är borta. Men hon är en väldigt bra människa. Hon är smidig mot alla. Så, I know Marilo since 2010. Tapos yung tingin ko sa kanya, Binina samtidig elder sister. Kaya older na siya kaysa sa akin. Tapos hindi after siya nag transfer dito, hindi kami palagi din nagkikita, nagte-text lang, tapos minsan may mga karton o nag-iimitas siya dito. Palaging may pagkain. Sabi ko, very siya, yung yes free. Yung Pilipinong ugali ba? Yun ang one of the assets ng Pilipino na dapat natin hindi siguro makalimutan kasi yun ang unique sa atin eh. Hon alltid han hokka och tillbe. Styra på och laga mat och så slappa av. Du bara sitta och snacka utan mat eller ja, men jag kan ta varma vatten och så kan vi ta kaffe. Ja, det är grejt. Men hon alltid har med sig något, hvis du ska till besök till någon, har med sig mat eller så, ta med sig. Hon har alltid något i fryseren. Så det är sånt sätt så, ja, det är väldigt käckt att bli känd med henne. Och så, som sagt, hon alltid välkommen och då kommer hit till henne. Det är väldigt gistfri. Så jag har inte något
ilt på nasay till eller om Marilo. Alltid noe sånn ja. Og hvis av og til jeg skal komme hit, og så sier jeg, ja, men Jan eller Abner er jo hjemme, og jeg er ikke på jobb, så det er hjemme. Men jeg føler jo liksom ikke lyst til å komme her når jeg ikke er hun her. Og det er jo litt kjekt å prate med hun også, sant? Men som sagt, det er Ray som alltid er på besøk. Det ble jo litt, ja, mer venner etter det, litt kollegaer og så er ofte her på besøk. Så det er veldig kjekt å bli kjent med familien til Marilo. Det er jo hun som begynte, som kom her først. Ja. Ja, det er jo en person som vi kommer til å sakne lenge, fordi hun har jo gjort mye positivt for filippinsk miljø. Det blir jo kjent med så mange som er her nå, som jeg ikke kanskje kjenner fra før. Men hun er alltid gjestfri og inviterer folk hit. Og, ja, hun er veldig vennlig i alle sammen som hun kjenner, eller ja, til og med på jobben i dag. Det var med hjertet når vi fikk høre hvordan hun ble hedret på jobben. Det er veldig fine ord. Så det er ikke så veldig mange arbeidsplasser som gjør så mye for ansatte å kunne snakke så mange fint i publikum. Sant? Men hun er veldig heldig, som sagt, å komme til en arbeidsplass der hun blir tatt godt imot. Og fullt av omsorg og medfølelse for Jan og Marilo. Så jeg følte at det er jo, hun har gjort en god jobb på jobben. Og representert filippinsk kultur godt, kan du si. Ja. Jeg husker ikke hvor jeg møtte, eller ja, jeg kom hit i Norge i 2015 først som turist. Men jeg tror jeg er ikke helt sikkert hvis jeg trefte henne på den tida. Men jeg kom hit i Norge i 2016, og så jeg treffet henne på Asiatic butikk, fordi jeg jobbet der før, så vi pratet mye. Og så når jeg jobbet, ja, i norsk, for det omsorgssenter. Og så hun jobbet også på langtids der jeg jobbet. Når vi jobber i lag, så hun liker at vi samler lunsj ved etter alle sammen samtidig. Og så særlig i fjor, når hun visste at mannen min fikk kreft. Hun er der hele tiden med meg, siden jeg vil deg. Det går bra med deg. Du vet at jeg er her. Hvis det trenger noen å snakke med. Og så når jeg var på jobb, når vi jobber sammen, så hun alltid går med meg. Det går bra med deg der. Trenger du hjelp? Er du ferdig? Vi må ete lunsj nå i lag. Hun alltid tok med seg mat og dela med andre. Og så i fjor vi trefte Marilo og så Kuya Abner på legesenter sammen med mannen min. Det var siste besøk, legetime hos mannen min på legesenter. Så vi pratet litt før vi reiste hjem. Og så hun visste ikke at mannen min døde etter noen dager før hun visste. Så hun var veldig sjokkert fordi hun trefte på legesenter. Og så, ja, hun alltid ringer meg og sender melding. Basta palagi niya akong, inaalagaan sa trabaho. Chinichik niya talaga ako. Then, isumar yun. Biyo ba ilag. O, wala pa akong sa sarili ko to take Ansbar with medicine. And then the medicine Ansbar is binigay sa akin. So sabi niya, hindi mo pa kaya. Ako na mag-take ang responsibility. I will take the responsibility. I
I will give the medicine to the patient. Kasi alam niya hindi pa ako okay. Kaya yun. Mamimiss ko si ate sa trabaho. Miss ko yung mga advices niya. Parang, talaga, isang ina para sa akin si ate. So, kaya namimiss ko si ate sa trabaho. Dito, tapos sa mga activity natin sa Filipino community. Proud na proud yun sa akin kasi she always asked me to do the media, to do all the presentation. Sabi niya, kaya nga nung sinabi ko na hindi ako free, yung na sa date sa para sa Univer ngayon, December, sabi niya, mahanapan natin yan ng Claire, na makapag-free ka. Ikaw pa rin yung gagawa ng media. Ikaw pa rin yung mag-assist sa natin, activity natin sa computer, gano'n. Tapos pagkatapos ng mga activity, wow, thank you. Pati saya din, thank you. Yeah. Kaya mamimiss na si Ate Marilo, sobra. The mentor. Yeah. Like the time when Ate Joy called me, I was really shocked. We were driving, me and my husband. Then sabi ko kay Ate, wait sa Ate, as in, may hanggang like, nag sa akin yung, paano si Ate sa akin ba? Kasi I don't have mom already, like, my mom is dead. Then, like, how Ate treat me is like, you have a mom, like that. You can lean on me, like, ganyan si Ate. Proud siya sa mga Pinoy na, huy, Flor, naging, nag-drive ka na, proud ako sa iyo, day, ganun. Always siya, nagpupush. Si Ate ang type na, ganun ba, yung, ayaw niya ng delay. Gusto niya meeting na tayo. Okay, sige na. Yung gusto niya malaman agad yung result. Gusto niya na meron na talagang nakaplano. Yung above talaga yung gusto ni Ate, which is mamiss ko si Ate na yung tao na magpupush sa iyo, lalo na yung birthday ko, as in siya talaga yung sa akin. Yung nakita ko yan, yung giveaway, sabi ko, ikaw talaga yung si Ate sa akin ba, yung Day Floor, nag-message talaga siya sa, Day, ako magluto sa iyo pag anong gusto mo, yung wow. Sabi ko, who am I ba na ganun ka-treat si Ate sa akin. Grabe yung Pilipino, talaga si Ate ba, yung gusto niya isahin tayo. Sabi niya dati na, Floor ka na, ako magluto sa iyo ng ganito, Day, ito ang gift ko sa iyo, Day, ganun. More than enough na yung ginagawa mo para sa akin na yung love talaga ni Ate sa atin, yung pinapakita niya, pinaparamdam talaga niya sa atin na tayo, Day, mag-isa tayong lahat, magtulungan tayong lahat dito, lalo na dito sa Farda, magtulungan tayong lahat. So yan, mamimiss kita, Te. Salamat talaga sa paging pushy mo. Salamat sa always mong magtawa siya sa ako. Always siya manggiti sa akin. Yung para Day, wala mang stress ko sa'yo, Day. Uy, tapos sabi ni Kuya na din, Day, ikaw na talaga, Day, Floor ka ng magsayo tayo, Day, magkanta tayo, Day, yung sila ba? Sila na tao sa akin, yung hindi ko talaga sila makalimutan na thank you, Ate Marilo, thank you sa lahat ng ginagawa mo para sa community dito na feeling home ang kami lahat. Naging mama ka sa amin. Salamat sa mama mo talaga dyan. Salamat talaga. We really miss Ate Marilo. With this girl, maano daw sila maiyak in behalf of these three, na lang ka ng thank you daw, Te, sa mga pagkain na binibigay mo sa kanila. Sa kutsinta always na binibigay mo kay Jay, kay Rhea. Lumpia. Binalik ko na, Te. Huwag mo magluto ng kutsinta. Tinuruan mo si Joy na Te, thank you. Thank
kjenner egentlig ikke mamma det så veldig godt, men jeg mener også at jeg kom til Norge rundt den tiden jeg studerte på Folkehøgskolen. Da var de kanskje litt i Sogndal. Første gang jeg var på Frelsesarmeen. Så da var de gangene jeg har møtt på Atimalu, da var det som oftest i juleselskaper eller bursdager. Og av det jeg har sett, og det jeg har hørt fra dere, er jo at det virker som en vennlig sjel. Jeg skulle gjerne blitt bedre kjent, men det er mamma som kjenner henne bedre. Det tok litt tid før jeg fikk møte Mary Lou. Jeg studerte jo, jeg har studert her i før, hvor mange år har jeg vært her nå egentlig? Det tok et år før jeg kom ned hit første gang på besøk. Jeg fant ut at vi bodde så nærme. Ja, det var covid. Når jeg ble invitert ned hit, og det første jeg husker så klart at jeg ble nå må du ete, nå må du ete, her er mat. Jeg sa, åja, nå skal ikke du sitte med oss. Nei, et. Så det sånn, ok. Og for å si det sånn, vi har hatt mange gode stunder med deg, John, altså, Åpne, og Joy av og til. Vi har hatt masse gode stunder. Og jeg kommer på en måte aldri til å glemme henne. Og den gode stemningen hennes, og bare gleden hun utstråler til enhver tid. Og når jeg møtte opp på Rema 1000 nede i gata, hun bare Selina, hei, hvordan går det? Og hun har alltid vist så mye omsorg for meg. Selv om på en måte hun har sett at jeg har hatt det ganske tungt gjennom studiet. Og når jeg startet å jobbe som sykepleier på sykehuset, så var alltid Selina, du kan slutte hvis du vil, altså. Kom litt med, vi kan jobbe med. Så på en måte det at hun alltid har gjort det. Jeg har følt meg veldig inkludert. Jeg har alltid invitert på filippinsk julebord. Som jeg er veldig glad i å ta bilder. Så jeg er veldig glad jeg vet jeg har de bildene en plass. Ja. Ja, ikke for nevne. I fjor så hun inviterte meg ned hit på julaften. Og så i tilfelle du jobber og ikke får reist hjem til familien din i Florø, så må du bare komme. Vi lager mat, vi hoster, vi kan ha det før. Jeg var ikke hjemme. Nei, hun var ikke hjemme engang. Og jeg var sånn, men jeg kan bare reise hjem på julaften, men det setter jeg så pris på. Hun har alltid bare vært det, så min førdemor, kan du si. Ja. Det vil jeg si. Så jeg var litt trist at hun skulle gå fra oss alt for tidlig. Men jeg setter veldig pris på henne da, og jeg er veldig glad at jeg har deg. Du blir et minne gjennom henne, definitivt. Jeg er veldig glad for at jeg har deg som en venn. Jeg håper det at jeg har kunnet gjort dine vekter lettere på deg. Det har jeg. Så jeg kommer til å sove. Jan, ser du hvor mange som egentlig rørte mor din på sin måte. Og det er veldig kjekt å høre, sant, for deg som en sønn. At, kanskje du har ikke tenkt på det før, men det er ganske kjekt og godt å høre hvordan hun har, og på en måte inkludert alle som sine, sant. Men som du sa, at det er å bli tatt for oss tidlig, men det er jo alltid, det er Guds plan. Det er han som bestemmer når vi går. Så alle forlater en gang, men det blir jo hver sin tid. Så du er veldig heldig, du har mange norske kollegaer og norske venner som kan ta vare på deg i sorgetida og fremover. Og så, som sagt, du har jo filippinske familie her. Så du må ikke redd og høre og si. You're always invited in the julebord. Always. Ja. Altså, du har ikke noe valg? Nei. Nei, ikke du heller. Det er selv
album is julebord så det är alltid käckt att inkludera Hon sa de att flesta. vi är bara här för dig. Ja. Det är hon sagt. Ja. Ja. Og en ting som jeg vil si til jeg viste deg i stad, jeg tok noen bilder på vei ned hit. Det regnet jo litt, men det var også sol når jeg var på vei ned hit. Så når jeg kom ned på enden av bakken der, så det var det var veldig spesielt, men jeg har bilder av det, og det var en regnbue som gikk rett ned i huset her, fra når jeg kom rundt hjørnet. Og det gikk så inn på meg i hjertet at jeg tenker at hun er her, for å si det sånn. Hun er her med oss. Hun vet at vi savner henne, men hun er her med oss. The gold, the end of the rainbow. The end of the rainbow. Yeah, that's special. Ja. Men tack för fina ord. Alla fina ord. But always remember that we are here for you. You can call us. Vill du öppna mot mig? We are one. We are one. Jan. Parang nagpa-vips na lang daw. Jan, alam na niya yung number mo. Alam mo yung number mo. Sa vips. Så är alla på Facebook och så sänder Vips då. Kontonummer på Vips. Ja. Jag tror Marillo är glad för samling. Att vi minner på god måte. Things we don't really understand why. We laugh for a moment and start to cry. We crazy. Already here. We're living our guilt and tears. Even without us to raise, we're never farewell to you, my friends. We'll see each other again. No cry, 'cause it's not the end of everything. I'm really miles away, but here's where my heart will stay with you. Friends with you. Yesterday's a treasure, today's here. Tomorrow is away, the sky is clear. Thank you for the memories of all the laughter and tears. And I'm nothing about our fears. The hypertension we give to our peers. It's really funny to look back on all these years. Farewell to you, my friends. We'll see each other again. The world, 'cause it's not the end of everything. I may be miles away, but here's where my heart will stay with you. My friends, please with you. Farewell to you, my friends. We'll see each other again. The world, 'cause it's not the end of everything. I'll maybe run somewhere, but here's where my heart will stay with you. My friends, with you. With you, my friends. With you, only you. Dami siyang kanta. Kani kay hindi. Ang dami na.